Nå skal vi større Sylvi Listhaug, sier hun føler seg kneblet av deg. Hva sier du til det? Det tror jeg folk må dømme selv. Dette var ikke en kneblet statsråd, en politiker. Hun snakket jo og sa akkurat det hun ville. Hun kom med påstander jeg mener urimelige, men det får vi tåle. Jeg tåler det. Jeg tåler også anklagene mot Arbeiderpartiet. Vi blir aldri noe offer i norsk politikk. Jeg mer urolig for mennesker som ikke har den type beskyttelse som jeg har, som føler seg sårbare når det blir konspirasjonsteorier, dobbeltkommunikasjon og ofte hatefulle ytringer. Hun tillegger også deg noen hevder at du har sammenlignet henne med Anders Behring Breiviks meninger. Hva sier du til det? Nei, det helt feilaktig. Det jeg har sagt at det utsagene som hun hadde i starten av denne saken om at Arbeiderpartiet var mer opptatt av å beskytte terrorister enn landet, det skaper grobunn for holdninger som farlige. Holdninger som blant annet ble nørte opp under 22. juli. Og det må vi ha mot å si. For hvis ikke vi sier det, så kan vi komme i en farlig situasjon igjen. Selv om hun får mistillit fra et flertall i Stortinget, tror du hun har lært noe av dette? Det skal jeg sette meg til doms over, men hun jo et våkent menneske som har fått med seg hva som har skjedd. Det kom mistillit i Stortinget mot henne fra et flertall, og hun har gått av. Har dette svekket regjeringen? Det mener jeg, ja. Bare kjapt på noe, det en måling i